Ja, ikke bare godværsdager. Våt, ja. Søkkvåt. Det var lørdag, tordendag. Det gikk bare forbi i går. Så jeg visste det skulle bli regn i dag, så værmeldingen. Ja, det er lett og varmt da. Lett regn og varmt, så jeg tenkte godt å få gjort noen kilometer, og så hadde jeg håp å komme meg 2-3 kilometer lenger ned, der er et fint stryk fiske på. For det er bare gjedde her, faen da. Men nå er det godt, alltid på plass i lavån. Kanoen ligger der. Så nå er jeg i skogen og henter ved. Så vi har ut ved, og så kryper posen og vi har tørke. Sånn er livet. Det er fint, ja. Jo, her er noe som foregår. Jeg gikk med buksa inni fjellstøvler. Det er jo ikke lurt da, så lenge du har en sånn karsene her som skal hektes i skoreima. Buksa er fantastisk bra. En Northern Playground, ventilstoff. Om det er varmt, den fungerer med lufting. Våt blir den, søkkevåt, men det er bare tørke da. Men utover det, vanvittig bra. Den her er ikke bra. Så, nå hadde jeg litt tid i dag, av værligget, så nå skal jeg klemme den inn her. Den hekter seg fast i alt. Jeg har på meg leirsko og sånne ting, så det er tær. Så den har legget gnissa mot det her, da ble det et høl. Så da tror jeg tar sånn, lager en sømkant rundt, det blir jo veldig grovt da. Men så at det ikke går videre utover, som stoffet er ganske sterkt da. Og så prøver jeg å sy litt sånn, lage et litt sånn nettingssystem, så ser jeg for meg at det må bli bot på det her. Men sånn gjør man når man ligger og venter på vær. Søndag 20. Her var det leirplassen var i natt. Det har vært litt sen filming. Er vi klar for å dra? Klokka er 9:30 i morgen, ute et godvære. Her var campen vår, så var en kort dagsetapp i går. Skal vi se om vi får fjernet sporene våre.
Last Lake, Elk River. Ser det sånn ut? Her det litt elv. 2 portasjer. En nå får begynne å stryke. 2 kilometer portasje, det blir 10 kilometer. Det tar jeg i morgen. Så padler jeg ned til Granite Falls, har camp der. Og får med meg det området. Og så bær over da, Granite Falls. Og 2 kilometer som 10 kilometer. Og da vil det si at på dag vi søndag, på tirsdag, så leter jeg Elk River etter Granite Falls og begynner på Upper Telon. Det blir en milepæl. Og det verste av alt er at i Upper Telon er cirka samme avstand som jeg har padlet så langt. Men der går det fort. Det er nok en hurtig elv. Ingen stryk heldigvis. Ikke sånn stryk i hvert fall. En av svinga. Nei, men nå skal vi komme oss. Nå skal jeg dit. Siste innspurt, for bak meg så er det vær på gangen. Det melder regn nå i ettermiddag, så jeg hadde håpet om å komme ned og slå camp før regnet kommer. Med en portasje, jeg er usikker på om det var hele natt på Padlebart Nordlunde her, men det er av og til så er det alt imot, ja. Jeg har jævla motvind. Det var sånn byger, sånn tåkebyger som kommer. Det kommer akkurat da jeg begynte å padle her. Og jeg må ned med farta innimellom for å se ved steiner. Blir farta for lav, så tar vind og vrir kanoen. Så jeg prøver å kompensere for det. For å sette fart på kanoen på rette opp kanoen og opp mot vind, men da blir jeg angrepet på måse. Så jeg må opp med året for jager den, for den går i hodet på meg. Så nå kjente jeg på litt frustrasjon. Ja. Så må jeg vente det her verste byget over, og så for å sette fart og prøve å komme gjennom. Ja, naturelementene imot, ja. Jeg kan se. Sikker på at jeg måtte uti. Sånn er det av og til. Det var en stein. Vind, og så var en stein. Vet du, fiske med flue. Helt umulig, det var så mye vind. Og hvis du ser ut her nå, det er bølger mot, og her er det egentlig stille, fin strøm nedover.
småkrusninger her og der, men nå blæser det så inn i helvete motvind, 8-10 sekundmeter. Så skal jeg padle 150-200 meter her. Det blir intervallarbeid, for han stopper rett og slett i elva, så vi vrir meg rundt. Mistet jeg bøgen på vind, så går jeg rundt. Så blæser meg bare på land. Så ikke bare godværsdager, nei. Portasjen gikk veldig greit, men det her var tungt, altså. Siste stryk, Elk River. Fisket vi her også, her var det bare gjedde her også. Og der nede ved Telan. Så det er goodbye Elk River, hello Telan River. Ja, 5 av 7 bæringer unnagjort. Det er kun Telan Canyon igjen. De river sammen, pakker sammen elgen på 6 kilometer. Og så er det siste stryket før Baker Lake. Etter Schultz. Det gikk veldig fint, 2,5 timer. Hatt en pause oppi her, ordnet kan og fått gjort om på sekkene. Og så skal vi se om det går an å padle litt nedover på leiken vi går inn på Telan. Litt avhengig av vind. Vind er jo et helvetes problem. Bare kano i vind, kjempeartig. Men milepæl, 20 mil. Det tok 14 dager det. Men det verste er at det 20 neste miler skal gå på halvparten av tida. Det blir spennende. Spennende parti med mye sand, og elva går fort. Så Telan, here we come. Gi meg litt lake trout. Det er mye vind. Jeg har padlet 20 meter, jeg. Jeg har akkurat kommet ut her, så jeg står faen på 10-12 sekundmeter. Jeg er enda mer i kastet. Jeg har en blaspa på land. Prøver å gå med strømmen ut der. Jeg har ikke sjans. Jeg er jævla lei av vindbåren, ja. Jeg har ikke sjans til å... Den går da på skrå, da. Nå resten seg jeg skal over på andre siden. Han kommer meg ikke over. Han blir bare blæst meg på land på siden her. Jeg er lei. Så nå er det som jeg finner camp, da. Nå er jeg tilbake der jeg kom fra. Det var lite ved, så jeg må sjekke oppi her. Shit, faen så mye vind her borte. Ja, da legger man her og lurer på hva man gjør. Neida. Planen var... Jeg har en ruterapport som jeg har funnet, som følger meg, som jeg likte veldig godt, som passer veldig godt i forhold til tidsskjema jeg har. Så planen i dag var egentlig å komme seg over til den krysse over. Og så bare finne leir på andre siden før den sandeskeren starter egentlig. For etter der så er det veldig lite på nordsiden av vannet. Det er et lite grønt belte på sørsiden av vannet.
Så det var egentlig planen for det følger ruta deres så. Det er jo grunn til at når det skal du videre da, så må det gå ganske mye lenger da. Faktisk. Så da blir det camp her. Retten og sletten. Selv om man er utrolig lei av å sitte og kikke i lavduken, så du ser jeg har olja på. Ikke olje oventil, men jeg har ikke olje langs på. Men det er kaldt. I vind så er det ikke mange grader, altså. Så har jeg gjedde i kanon. Så da tenkte jeg å få opp lavvoen. Nå skal jeg hente meg masse god ved. Nå skal det fyres godt og varmt. Og så blir det gjeddekaka, tenker jeg i dag. Noe sånt. Det blir som fjort med kjøttet.